Ja, det var lite fine ord da. Da kan vi bare styre oppgang, og så ser vi hvor det går. Det høres jo litt ut som en date. Det ikke en slags date. Det jo en date. Det må jo kalles en sånn platonisk date. Det jo, ja. Du la meg være den dominerende maskuline, men det jo du som er det som regel i... Når det her, så det jo ofte bare putte på en tier, så jo nestkanonen i gang. Mitraljøsen. Mitraljøsen ja, jeg ser... Jeg oppfatter jo ikke meg selv sånn. Det Nei, du gjør ikke det. Nei, men altså, jeg skravler jo, men jeg synes jo ikke jeg veldig... Men det kanskje for at jeg har så veldig dominerende kamerater, da. Ja. det, men jeg synes det vanskelig når du sitter i podden selv, da, og, og intervjuer at du får jævlig lyst til å si mye selv, eller greier du liksom bare holder den nysgjerrighetsmodusen mens du snakker med intervjuebjekten? Nei, da har jeg veldig lite lyst til å si mye når jeg podder selv. Da... Det mye mer, kanskje, ja, det skal jo gå ganske fort, men jeg veldig fokusert på å skjønne gjesten, ja. Hva gjesten mener, hvorfor mener gjesten det. Jeg har ikke behov for å ta mye nesta. Jeg lever jo med nesta hele tiden. Jeg synes det så deilig at du får den her, skal jeg si, den syke krim-nesten ut i bøker, og så får du morsomme nesten ut på stand-up-scenen, og så alt det andre, det bare sparer du til å komme hit. Ja, det er en fin oppsummering. Ja. Ja, men jeg ser jo det er mange som, jeg har fått en del kommentarer på Twitter om at folk synes jeg mye hyggeligere på podcastene dine enn jeg på Twitter. Det litt morsomt. Så det stemmer sikkert. Ja, men da kjører du stilen til veldig mange da. Jeg synes jo alt, et eller annet med Twitter, formatet, plattformen som bare gjør alt så jævlig sint. Det litt sånn der... Det 140 tegn. Ja. Og så er det veldig mange gjentagelser. Mm. At når du får en innvending mot et eller annet resonemang, så vil jo alle føle at ja, men det har jeg jo svart på i 10 tråder, 10 måneder siden. Og så er det morsomt da. Ja. Jeg synes jo, altså, og det gjelder også tilbake, å få en sånn ordentlig, velplassert melding, enten det mot deg selv, eller at du får levere det, eller jeg synes det ganske gøy. Men det en morsom tanke, det jo at folk jævlig vant til emoji-språket. Altså, du ser jo sånne saker nå hvor folk bruker emojier i arbeidslivet, på jobbmail og helt, altså det har tatt fullstendig over da. Men Twitter sånn, nå ikke jeg mye på Twitter eller X da, men meg bekjent, det er ikke så mye smileys der, og det kanskje gjør at folk så vant med smileys på slutten for liksom være litt sånn passiv-aggressiv eller være litt sånn avvepende, men der det ikke noe smileys, da blir folk jævlig sånn der, fy faen, dette her det blir sånn kaldt sted da. Ja, så det også Twitter, folk jager i flokk, ikke sant? Du merker at du kommer inn i ulike miljøer, subtekster. Jeg fortalte om da jeg ertet på meg hele ME-vegsen. Og gjorde det? Nei, det tror jeg nesten ikke snakke om. Jo, det må du gjøre. Det var en eller annen som hadde, jeg husker ikke hva, det var, men det var vel en forsker etter han som hadde uttalt seg om ME og så fått hele den gjengen etter seg. Det må jo være Christian Gunnarsen, eller? Nei, jeg tror ikke det var Christian, det var en kvinne av et eller annet slag, men så jeg leste det ikke overlastet, men jeg la bare ut sånn for hun var blitt sykemeldt da, tror jeg, og da la jeg ut en sånn ganske billig morsomhet totalt upolert fra reptilhjernen, at du kan fort få ME og diskutere ME. Det var min morsomhet. Og da fikk jeg jo 300 meldinger med en gang om at den umorsomme komikeren Ness gjør narr av svake, syke folk. Og så skrev jeg bare et eller annet sånn, uff, orker ikke svare, jeg kjenner MN kommer, et eller annet, og så skrev jeg noe sånn, og så tok jeg den helt ut til å, være, til å ha ME, så dere jaguaktive, tror jeg skrev. Ja. Og da, det var den, da gikk det helt, for da lå tydeligvis alle, at vi, selv om vi er ME-syke, så kan vi liksom orke å holde en mobiltelefon og være på Twitter, da. Mm. Og det kan de til de grader, for da ble også den meldingen min ble, altså, oversatt til engelsk, da. Sånn at en Norwegian comedian is making fun of sick people. Og så gikk det viralt, da. Så det var mine sånn 15 minutter med kjendis, det var å gjøre narr av ME-syke. Så det akkurat en sånn, det var bare den, det var morsomt å se hvordan
altså en sånn ting virkelig går viralt da, og hvordan du inne på et felt, og egentlig på et felt som jeg tror ikke jeg har skrevet noe, jeg har jo skrevet bittelite grann om det som journalist i sånn bi-greier, men jeg har jo ikke, og så har jeg intervjuet han om noe annet, så jeg kjenner et par aktører i debatten. Mm. Men jeg har egentlig aldri satt meg ned for å virkelig lære ME å skje. Da. Så det var noen sleivete meldinger da. Ja, jeg har ikke satt meg inn i dette her, så jeg vet jo veldig lite om det, og annet enn at det er et helvetes kjør for de få som gidder å ta seg bryet, eller begynne å pirke i det, eller begynne å debattere det, så er det, og litt sånn som det poengterer med en vits da, på Twitter, hvordan det kan, hvorfor det er så jævlig brennbart, hvorfor det tar av, og hvorfor er det en så svær gruppe som tar seg nær av dette her? Jo, så er det jo, på en måte så er det jo veldig forståelig at folk tar seg nær av det, for det er klart at hvis du, det er denne gamle definisjonen til Woody Allen av humor, at humor er tragedie pluss avstand. Mm. Og det du opplever på Twitter er jo at da min humor, som betrakter dette på avstand, treffer folk bitt i deres tragedie. Og det er klart at hvis du mister din mor da, så står du i, så kan det sikkert fortelles mange morsomme historier om din mor, og kanskje som slemme mot din mor, men du vil ikke ha de fortalt i begravelsen. Der går faen ta grensen selv for en ytringsfrihetsfundamentalist. Da. Så det er jo det som er morsomt med sosiale medier, er jo det at vi opphever avstanden. Alt er, du, ikke sant, det som kanskje du har arbeidet deg ut av og kan tulle med, det lander midt i noen andres tragedie. Og så får vi den dynamikken. Men jeg synes jo egentlig ikke det er så farlig. Mm. Ikke sant, altså når du, jeg prøvde å være morsom, noen synes ikke jeg var morsom. De ganger opp, ja. Det er jo en del av dynamikken, altså man må jo også tåle det da, hvis du er på Twitter. Du kan ikke da løpe i skjul og si at dette er dette er forferdelige mennesker, eller dette er sånn, og så blokker man de som blir repetitive og irriterende da. Hvis det blir det. Men, aldri blokka noen på sosiale medier? Faktisk. Ok, jeg gjør det veldig. Jeg bruker ikke det så mye da. Nei, men en gang noen blir slitsomme, så synes jeg hvis de gjentar seg selv, eller kommer med personangrep eller et eller annet, så blokker jeg veldig lav terskel for det, for det blir så støyete. Ja, hvis du bruker det mye, så kan jeg se at det blir jævlig sånn... Ja, det blir bare slitsomt. Og så hvis det er en som får en eller annen... Altså, han ødelegger gode tråder da. Mm. Så jeg har veldig lav terskel. Tenker at det må man bare gjøre. Men det virker som at er det noe med ME som er sånn der, det diffuse, vanskelig, at det er ikke så binært som det er med for eksempel kreft og fedme og andre ting, sånn at okay, vi vet det sånn, vi vet veldig mye mer om disse sykdommene. Det er jo en sånn, etter det jeg vet da, jeg er jo hovedet ikke noe ekspert på det, så føler jeg at debatten går på to ting. Mm. Det ene er det at ME-syke er helt overbevist om at dette er noe fysisk, og det har det jo i en forstand helt rett i, i den forstanden at alt er jo fysisk. Så selvfølgelig er ME også psykisk. Og så går det da på en del forskere som har ment at sånn type sånn lighting, altså terapi eller sånne adferdsterapiendringer eller sånn kognitiv terapi, det har gitt god effekt. Mens mange ME-syke sier at dette trenger ordentlig medisiner eller real behandling. Mm. Og så er det nok sikkert en diagnose som har mange. Men det må jeg jo si at jeg skjønte, for jeg har jo lest mer av det, så den shitstormen da, det gjorde jo også at jeg skjønte mer av at her er mange som lider ordentlig. Da. Mm. Så sånn sett så hadde jeg jo godt av det. For det kan man jo ikke... Ja, det er jo ikke noe morsomt. Det er jo ikke noe morsomt at mange lider og føler veldig sterkt. Og så er det sånn... Så jeg har jo tenkt at jeg på en eller annen gang må gå inn i det ordentlig. Mm.
Altså, som en ordentlig journalistisk da. Du hørte du hadde Christian Gunnarsen, nei ikke Christian Gunnarsen, men du hadde Terje Tvetten og nettopp, så jeg bare hørt begynnelsen. Ja. Og han sa noe veldig fint, han sa at vitenskap dreier seg om sannhet og ikke sannhet, mm. og så dreier det seg om å være det som er fruktbart og ufruktbart. Sannhet, ikke sannhet, fruktbart, ufruktbart. Og det var for meg en veldig sånn flott oppsummering av hva vitenskap bør være. Mm. Men så tenker jeg at det er jo ikke bare vitenskap som er opptatt av sannhet. Jeg mener at journalister, det er jo det journalistikk dreier seg om, det er jo egentlig å rapportere sannhet. Mm. Altså, er det Israel som bombet i den skolen, og de visste at det ikke var Hamas soldater i nærheten, men de bombet den likevel for å få fart på evakueringen. Mm. Eller visste de det ikke? Ikke sant? Dette er jo spørsmål som enten er sanne eller ikke sanne. Ikke sant? Eller svaret er enten sant eller ikke sant. Eller ta domstolen. Da. Det er også et system hvor i hvert fall i strafferetten, da, så skal man jo da klare å vise hinsides enhver rimelig tvil. Så man skal på en måte legge, og så legger man jo da dette til grunn at dette er sannheten. Mm. At, i hvert fall i strafferetten, mens i en sivilsak så er det jo mye mer jeg sier, du sier, og så vil jo retten ofte møtes på midten. Det er jo det som gjør, i hvert fall min lille erfaring med rettsvesenet, er jo at det er gjerne det som fører til at konflikter akselererer, i og med at retten i sin natur i sivilsaker fort vil tendere til at liksom her er, i hvert fall i sivile tvister, at det er en barnefordeling. Mm. Et eller annet, så vil de si at her A har noen gode poenger, B har noen gode poenger, mm. så vi møtes et eller annet sted i midten. Så kan vi bilegge denne striden. Mm. Mens hvis du skal ta sannhet, da, så vil jo den da fort være kanskje at A snakker sant, B lyver. Sånn at sannheten ligger et helt annet sted enn det retten, i hvert fall i en sivilsak bestemmer, eller i strafferett. Mm. Så det er jo sånn alle... Men finnes det sannhet i menneskelige opplevelser? Da? Det er så vanskelig, altså den fulle og hele objektiviteten som jo... Så vi søker liksom i journalistikk og vitenskapen, men det er jo når det kommer til humaniora-aspektet, altså opplevelsen er jo, det er jo veldig vanskelig å finne et, skal vi si, et nøytralt ståsted der. Ja, altså hvis vi skal ta klassisk humaniora, da, og tenker jeg, hvis vi tar historiefaget, så mener jeg at det er helt åpenbart at det finnes jo sannhet. At hvis vi hadde gått tilbake til 33 år etter Kristus, da, mm. og overvært korsfestelsen, og vært der, så ville vi sett om han gjenoppsto. Det er en, sånn, det er en empirisk påstand, mm. og som kristen så ville jo da hevde at denne påstanden ville stått seg, og mens de fleste andre sier at nei, og sikkert også mange kristne i dag vil jo si at dette er ikke lenger et vitenskapelig spørsmål. Men det er jo bare ikke lenger et vitenskapelig spørsmål i den forstand at det er uløselig vitenskapelig. Altså under historiens gang så har det lagt seg for mange lag da, med tåke og myter. For å ta den andre ytterpunktet, det blir litt som Jack Ripper da. Veldig fascinerende sak, men vi har ikke peiling på hvem det var. Mm. Var det dronningens livlege? Hvem var det egentlig? Vi kommer aldri til å finne ut det. Men om 500 år så kommer man fortsatt å skrive bøker om Jack the Ripper og kanskje den første seriemorderen. Da. Men altså, hendelsene i seg, altså Jack the Ripper eller når Russland går inn i Ukraina, altså de hendelsene der er det jo helt åpenbart, altså sannheten, disse tingene skjedde. Det ligger jo en sannhet der, men sånn årsakene bak, da, liksom, hvorfor gjorde Jack the Ripper det han gjorde, eller hvorfor var, liksom, var det Russlands syn på saken som var sannheten her, at de har rett i forhold til liksom, NATO-forspillet med invaderingen av Ukraina, eller motsatt, var det Vesten som hadde rett her, at Russland ikke overfor sin forpliktelse og så videre. Så der er liksom, hva er sannheten i det årsakssammenhengen? Da? Den er jo
mer tricky. Jo, men mer tricky fordi at vi ikke får adgang til kildene. Altså hadde vi hatt full adgang til russiske arkiver, ukrainske arkiver, USAs arkiver, og videoobservasjoner og telefonovervåkning og tilgang til e-postene, så ville vi for eksempel funnet ut når startet Russland planleggingen, hvor tidlig fikk USA vite at Russland startet planleggingen, hva tenkte USA da? Tenkte de at dette er en fin mulighet til å gi Russland en nesetyver, og få i hvert fall deler av Ukraina inn, eller tenke, altså, det er ikke en sånn, det er ikke sannhet, det er ikke så prinsipielt umulig å få tak i der, da. Men det er det som, hvis vi skal ta Israel, da, så er jo det, og Palestina-konflikten, så er jo det en sånn kjempe, for da hører vi jo hele tiden at det er forskjellige historier som står mot hverandre, hvilken historie velger du, og du har den palestinske historien, som er egentlig at de lever fredelig i Palestina, og så begynner jødene å strømme til, og med penger kjøper de seg fred fra ottomanene, så får de britene på sin side, som så legger til grunnlag for at enda flere kommer, og før de da etter 2. verdenskrig får Israel som gave, og enda flere kolonialister strømmer til, og så med støtte av USA, så har man da etablert en jødisk koloni, en settlerstat, bygget på palestinsk jord og blod. Det er sånn den palestinske historien. Og da er det sånn at denne uretten, og den historien oppleves som sann, mens hvis du fra jødisk ståsted, da, så vil man si at denne historien strekker seg i hvert fall tilbake til da Moses førte de ut av Egypt og til det lovede land. Og det er sånn strev som reises. Moses selv kommer aldri frem. Men der etablerer nå jødene seg. Og i år 0 da, så blir et jødisk barn født i Betlehem. Og så prøver man, romerne har gjort det til en provins. De slåss for sin uavhengighet. Det med ender med at romerne jager ut de fleste jødene, gir området navnet Palestina etter filisterne, de gamle fiendene til jødene. Goliat var jo en filister, ikke sant? Det var jo han som ble drept med en sten. Og så har du da, men det forblir alltid jøder I Palestina. Det er liksom sånn i få, men de er der alltid. Og så på 1800-tallet så skjer da dette at en del europeiske jøder, særlig østjøder, da, altså polske, russiske jøder, er så trøtt av forfølgelse at de setter kursen til. For inntil da så har jo jødedommen, så har jo Jerusalem og hele gjenskapelsen der har vært noe som skulle skje den gang Messias kommer tilbake. Det var jo forestillingen i jødedommen da. Og så sier man at nei, vi gidder ikke vente på Messias. Nå har vi ventet i 1750 år. Nå tar vi det i våre egne hender, og vi blir forfulgt overalt hvor vi drar. Så nå bygger vi et hjemland i Palestina, og så begynner den jødiske innvandringen. Da. Så ifølge Israel så har jo allerede i 1848, visstnok, så hadde var jødene i flertall i Jerusalem. 1848. Og så kom jo da Dreyfus-saken, som er en jødisk offiser
som blir anklaget for spionasje og en typisk antisemittisk, eller som jeg pleier å si, eller jødehatende komplott, som blir overvært av sionismens far, da, Theodor Dreyfus, som mener at svaret på antisemitismen, svaret på jødehatet, denne evige flukten og pogromene, det er å få et eget jødisk hjemland og vende tilbake. Mm. Og så starter han den sionistiske bevegelsen, og er den da den store retorikeren som skaper dette. Og så strømmer jo da en del jøder til. De får Balfour-erklæringen under 1917, og du har etter hvert som da jødeforfølgelsene tiltar ut på 20-tallet, ikke sant? Når, hvis du leser det Herzl skriver, da, så er det jo nesten profetisk. Altså, hvordan han... vi snakket om årsaker, og da er det jo alltid sånn at hvis B skal bli forårsaket av A, så må A komme før B. Men det er nesten som at du føler at i den sionistiske bevegelsen, da, så aner de holocaust som vil komme. Det er som at dette århundrelange jødehatet i Europa, som i veldig stor grad har vært religiøst fundert. Da. Jeg husker jeg lærte jo på søndagsskolen at hvem var jødene? Jo, jødene drepte Jesus. Mm. Altså, Nytestamentet er veldig, som alle familiefeider, så er det jo de som blir de blodigste. Jeg så jo nå i en ny bibeloversettelse, så kranglet Pollestad om at det var liksom endret, eller at menneskene som levde der drepte Jesus. Mm. Ifølge Pollestad, jeg har ikke sjekket det. Men det er, og så kulminerer dette da med at de skaper sitt eget land, og så igjen den jødiske versjonen av historien, at i 1947 så får de, FN gir dem dele Palestina, og i 1948 da så angriper da 5 arabiske land Israel, og mirakuløst nok så klarer Israel å vinne. Mhm. Og så har de da hatt en evigvarende konflikt. Så her har vi liksom en sånn... den jødiske fortellingen er at vi har alltid hatt adgang til dette, eller alltid bodde dette landet, som vi en gang ble fordrevet ifra, og som vi på lovlig vis, først av det ottomanske imperium, så av Storbritannia, så av FN, fikk, og så ble vi angrepet. Og de som angrep oss tapte takk og pris. Så der har du to historier da, som ikke kan være sanne begge to, igjen for sann. Mm. Det vil si sånn, jeg vet ikke hvor langt du har kommet til den Terje Tvedt-episoden, men han snakker jo også om viktigheten når du skal være historiker. Hvor er det du periodiserer det materialet? Ja, det hørte jeg. Og ja. Den er jo, det er jo kjempeviktig her også, ikke sant? For det er jo... hvis vi skal ta Norge da, om norske synet da, for å legge på det, nå har vi da det jødiske, israelske synet her, og så har vi det palestinske synet, og så har vi da det norske synet da. Mm. Hvordan vi oppfatter det, og vi periodiserer det ifra 1967. Akkurat. Seksdagerskrigen, fordi at det er i norsk agenda, så politisk debatt, så er Israel før grensen i 1967, offisiell politikk, nå snakker jeg om liksom hva Værmanns mener, men en sånn god sånn høyre arbeiderparti, styringspartiene forståelse, er at Israel innenfor grensen av 1967 er legitimt. Så det konfliktens kjerne er at vi må få en palestinsk stat som er Gaza pluss Vestbredden pluss Øst-Jerusalem. Mm. Og det er det som er det norske synet. Sånn at da er israelske bosetninger i Vestbredden er galt, og Israel er en okkupasjonsmakt og har å forlate. Og dette er liksom en sånn, den norske løsningen, og der er det alltid en sånn, der blir jo da Israel i den norske fortellingen, så er jo Israel da den slemme, i og med at de
Ok, de trakk seg ut fra Gaza, men de fortsatte med blokade og kontroll. Og de har delt opp Vestbredden i et slags, det som mange palestinere vil si, er et slags sånn quisling-regime, Fatah, som da holder kontrollen mens det hele tiden kommer flere bosettinger til. Så det er liksom, den norske løsningen er jo veldig sånn at nå bare Israel skal trekke seg tilbake, og så får vi en selvstendig palestinsk stat. Du hadde et veldig bra intervju med israelske ambassadøren i Norge, som ligger ute på nettavisen podden NES. Og han sa vel også, for å stemme seg til å huske feil her, men at han sa jo også at Israel vil ikke ha noe med Vestbredden og Gaza å gjøre, gitt at det er et fredelig styresett der, som da ikke har interesser av å angripe Israel. Ja, og der får du den. Det som er, igjen da, hvis vi skal holde oss til hvorfor er den norske historien feil da, mener jeg, for å si det. La oss si at vi har etablert en palestinsk historie og en jødisk historie. Mm. Og de to historiene mener jeg ikke kan være sanne samtidig. Det er liksom sånn, eller kanskje de kan være det, men hvorfor de kan, men de er i hvert fall motstridende i hodet vårt da. Umiddelbart, ikke sant? At den, hvis du tror på den ene historien, så vil du lande på Palestinas side, og tror du på den andre historien, så vil du fort lande på Israels side. Utifra en moralsk vurdering, da. Mm. At hvem er det som har, hvem har lidd mest, hvem har mest krav, hvem har gjort mest rett der, så velger du en av de historiene. Og det er noe av det som gjør det historien, at det gjør det vanskelig å debattere, da. At hvis en Palestina-tilhenger diskuterer med en Israel-tilhenger, så blir begge argumentere utifra en følelse av moralsk overlegenhet. Tror du vi ser oss veldig blinde på styrkeforholdet mellom Israel og Palestina? Ja, vi? Hvem? Norge? Ja, altså fra norsk perspektiv? Ja, det jeg tror, for å ta den norske perspektivet, altså det som jeg tror er den norske feilen her, er at jeg tror vi har et godt bilde av manglene ved den israelske fortellingen. I den forstand at det er krefter i Israel som er ytterst problematiske, og det er selv om Israel sier at de vil ha en, eller i hvert fall, det jeg tror som skjedde da, for å forklare den israelske, var at Israel gamblet på en tostatsløsning. Altså de ville, det var støtte for det, og så kan man da diskutere om det var Yasser Arafat som sa nei. Ikke sant? Dette er en evig debatt. Ifølge Israel så fikk palestinerne tilbud om 95% av Vestbredden og Gaza, og en hovedstad i Jerusalem, og masse dollar. Og ifølge både Bill Clinton og den daværende saudi-arabiske kronprinsen, så var liksom Yasser Arafat en idiot som sa nei, og så begynte den andre intifadaen. Som i motsetning, altså den første intifadaen var jo tenåringer som kastet stein, mens den andre intifadaen var jo en massiv selvmordskamp, altså selvmordsbomberkampanje i Israel. Sånn at det som igjen så ser vi igjen den der, og mens norske eksperter, da tar du sånn Hilde Henriksen Våge, så vil de si at dette er feil. Israel tilbød aldri Yasser Arafat mer enn kanskje 66%. De dro føttene etter seg i forhandlingen hele tiden, og hadde egentlig ikke noe ønske om å gi Palestina en stat. Mm. Altså sånn, igjen er sånn, og så skal man da si at for å virkelig finne ut dette da, og virkelig ha etablert en sannhet her, så må det massiv forskning til, og det får du jo, altså Israel har jo en gjeng kritiske historikere, såkalte nye historikerne, som har for eksempel som har gravd frem israelske massakre mot palestinere, og hatt det, men
som viser huller I den fortellingen, men du har jo ikke noe tilsvarende på palestinsk side, eller arkiver, eller, eller overvåkning der. Men hvis du da, og selvfølgelig jeg, jo ikke noen posisjon til å gå inn og si, altså sånn journalistisk sett, da, som ville vært min innfallsvinkel, til å si at denne historien sann, og denne historien ikke sann. Jeg har jo ikke gjort noe sånn selvstendig forskningsarbeid, eller kjenner til det ruvende forskningsarbeidet, men min inngang til konflikten egentlig at jeg tenker, hvis det én ting som feil, da, som jeg mener at man kan si, så det, og som jeg mener at, som feil I palestinernes oppfattelse av Israel, og som jeg mener at en feil de burde innse selv, så det at Israel ikke en britisk, først en britisk koloni, og så en amerikansk koloni. Det hvis du tar PLO da, palestinske første sånn Liberation Organization, eller hva det var, det stiftet I 1964, og de var jo to år etter Algerie sin uavhengighet, ikke sant, hvor alle Pued Noirs, altså svartføttene, de franske kolonistene, rett og slett hoppet opp I båten og dro hjem til Frankrike. Mm. Så det jo den idealet til PLO. De slåss en guerillakrig mot kolonister, og blir den, og da det enkelt liksom, at I det øyeblikk en koloni koster mer enn den smaker, så vil moderlandet kutte forbindelseslinjene, mm. og okkupantene må reise hjem. Det en sånn PLOs strategi. Mm. Ikke sant? Det liksom at da, på et eller annet tidspunkt så skal da jødene disse hvite i Palestina, denne korsfarerstaten som liksom et fremmedelement, si at nok nok, og så dra hjem slik franskmennene gjorde, mm. slik de korsfarerne som overlevde gjorde. Og så det. Og der mener jeg at den historien feil, fordi at det ene at israelske jøder, altså alle jødene har stort sett kommet hit som flyktninger. Det det første. Enten de kom fra Polen eller fra Russland, eller det ingen tvil om flyktningestatusen deres, når du ser den forfølgelsen jødene har vært ute for. Og I tillegg så det veldig mange av dem, sånn røffelig, nå tar jeg tallet fra hodet 50% av jødene som ikke har europeisk bakgrunn, men som da enten sefardiske jøder fra Midtøstenland, eller du har etiopiske jøder, du har jøder fra Jemen, mm. Du har iranske jøder. Noen av disse jødene har vært der, altså de hadde vært I Iran en sammenhengende historie på 2500 år, altså det var liksom jøder som ble ført til Babylon og som ikke dro tilbake når de slapp fri fra fangenskapet I Babylon. Mm. Sånn at Israel kommer ikke til å dra noe sted. Altså israelittene kommer ikke til å dra noe sted. Det tror jeg den. Sånn at PLO har valgt en dette tilsvarende som at hvis svartføttene I Algerie da, at de ikke hadde hatt et Frankrike å dra til, men det de hadde hatt var en overlegen økonomi, en overlegen organisasjon og overlegne våpen, og så velger du å gå inn I en evig krig med dem. Og da vil du tape. Da vil du tape, og de har tapt. Det dette jo den så rent sånn, der mener jeg, det kanskje den, hvis jeg skulle valgt en fruktbar inngang til diskusjonen, så det den at palestinerne må godta at dette ikke et kolonialistisk prosjekt. Det en sannhet da, tror du? Altså det en sannhet. At palestinerne ser på det? Det som en sannhet at palestinerne tror det et kolonialistisk prosjekt, mener det et kolonialistisk prosjekt,
Og det ikke et kolonialistisk prosjekt. Altså dette altså i den forstand at hvis spørsmålet hvem skapte Israel eller hvem tok Israel, hvem erobret Israel, så svaret på det jødene. Og jødene har ikke noe sted å reise og kommer ikke til å reise noe sted. Dette liksom en sånn dette er den store innsikten som jeg tror var foranledningen til at mange arabland begynte å normalisere forbindelsen til Israel. Det var en arabisk aksept av dette. Når du sier arabisk land, da det så Saudi-Arabia. Saudi-Arabia, Marokko var på gli, Jordan har vært på gli, Egypt har jo hatt en fredsavtale lenge. Så at, altså, det er jo i tillegg, og da sier jeg det bare som at det tror jeg er den store taktiske brøleren til palestinerne. Mm. Og der tar de feil. Gjør du noe, men tenker du at Hamas, gitt at de er orkestrert da, fra Iran, med sitt evige mål om at Israel skal utryddes, stiller palestinerne seg unison bak den samme tanken, tenker du? Jeg tror i hvert fall at veldig mange palestinere, hvis du hadde, og det er jo, altså hvis du kunne trykke på en knapp da, og Israel ble borte, i forstand av israelere, så tror jeg mange, og da sier jeg ikke engang at det nødvendigvis at det skulle være at de drepte dem. Det er ikke et sånn holocaust, men at vi bare forestiller oss at dette ikke hadde skjedd. Ikke sant? At Theodor Herzl, det var vel snakk om at man skulle dra til Uganda i stedet for, da man oppdaget at det bodde folk i Palestina. Og det var jo fientligheter med en gang, ikke sant? Altså denne arabiske forståelsen av at noen kommer og tar landet deres, den reell. Og så vil da Israel si at ok, for noen, men mange kom også fordi at vi skapte en blomstrende økonomi. Men det ikke, altså, forestill deg hvis dette hadde vært i Norge, ikke sant? At det hadde kommet da, plutselig så begynte det å vende tilbake masse norske amerikanere da, som hadde holdt beinhardt på protestantismen anno 1800. Og ser du sånn, for eksempel en israelsk arbeiderbevegelse, så var jo noe av det første den fokuserte på, var jo at de skulle skape jødiske jobber, ansette jødiske landarbeidere, altså bygge sitt eget samfunn. Sånn at Israel er skapt med selvfølgelig bruk av makt og maktmidler. Men det jødiske sånne. Altså det jødene sier at denne her greia vi har prøvd gjennom århundrene, å være de hellige blant de uhellige, den jordens evige vandrer. Nei, nå gjør vi som andre folk, vi vil ha vår egen stat. Det er det jødiske prosjektet. Og det derfor, hvis du ser på den korte historien til Israel, som jo ganske kort, så ser du også hvordan nærmeste venner deres har skiftet. Ikke sant? Norge var en av Israels nærmeste venner. Mm. Hjalp dem med tungt vann. Håkon Lie var der og beundret det. Frankrike var en av deres nærmeste venner. Sovjetunionen hadde jo håp, ikke sant? Den første Israel var jo fryktelig sosialistisk i utgangspunktet. Så Sovjetunionen stemte jo for opprettelsen. Og så har i 1956, Suez-krisen, så var det jo Frankrike, England eller Storbritannia og Israel mot, da det var det Eisenhower, som skremte dem på plass igjen, for ikke miste Egypt til Sovjet. Og så er de gradvis blitt mer og mer av en nær alliert med USA. Men, altså, selv om USA skulle fjerne støtten til Israel,
så kommer Israel til å overleve, eller i hvert fall til å sette opp en helvetes kamp. Fordi de har ikke noe sted å dra. Og det er derfor de, altså det er de, dette er deres, ja, altså du har denne jødiske festningen Masada, ikke sant, som slåss til det ytterste mot romerne. Og det er dette etoset til Israel. Du så den, og han israelske ambassadøren var jo, Avi Feldstein var jo på Dagsnytt 18 i går, og han sa at for oss, for Israel, så er dette en eksistensiell krig. Og det er noe som jeg tror for mange nordmenn bare høres provoserende ut. Fordi at dere er jo så rike, dere er jo så mektige, så hvorfor kan, altså Hamas er ikke en egentlig fare, vil mange si, ok, de er forferdelige terrorangrep, men de er ikke en egentlig fare for dere på samme måte som dere er en reell fare for palestinerne. Og det er jo da hans perspektiv vil være at, vel, vi hadde Hamas her som hele tiden sender raketter, på grensen i nord så har vi Hezbollah, som sender også masse raketter, og som er en proxy av Iran, og som den dagen Iran får et atomvåpen, da, så kan de utslette oss på et øyeblikk, og vil i tillegg si at dette er en hellig plikt å utslette oss. Og så kan vi si at, sett fra Norges, vi sier at det høres sykt ut, det vil aldri skje. Men det er klart at hvis du er småbarnspappa i Tel Aviv, da, og du nettopp mistet slekt og venner i terrorangrepet, så høres det mye mer skremmende ut enn i trygge Norge. Så hele, min inngang til er den der, hva gjør vi gitt at Israel ikke kommer til å bli borte? Hva burde palestinerne gjøre? Og der er, og dette er også den, når du ser, en annen grunn til at jeg liker å tone min støtte til Israel, da, for satt i sånn hermetegn, for jeg liker jo ikke å uttrykke støtte til en nasjon så bredt, så generelt. Det kan komme regimer i Israel som er mye verre, eller de demokratier har gjort forferdelige ting. Så jeg kjenner at jeg vegrer meg mot det, men der har vi det er så forferdelig mye å lære av Israel, da. Altså hvis jeg skal tenke, hva er Israel, så er Israel er et eksempel på et demokrati under ekstrem stress. De har kontinuerlig siden opprettelse av staten, så har de hatt dette angrepet her var jo slutten på kanskje den lengste og fredeligste perioden i israelsk historie noensinne, og som da ender med et forferdelig terrorangrep og en ydmykelse av den strategiske doktrinen deres, som var at man liksom kunne bare gi faen i Gaza. Vi kan bare overse Gaza. For de vil ikke, liksom, prøver de å ta grensen, så skyter vi dem innimellom, så må vi inn og liksom klippe gresset, som de sa, move the lawn, okay. Liksom drepe noen, mens, nå snakker jeg kanskje litt forvirret her, men jeg vil tilbake, altså det var det ene, var Israel er ikke et kolonialistisk prosjekt. Israel er nasjonsbygging av et folk selv. Slik nordmennene skapte sin stat, så skaper jødene sin skap. Det er det første. Dette er nasjonsbygging, og de har ikke noe sted å dra. Og så er det andre poenget, som jeg synes alt for få reflektere over. Og det er, hvorfor gjør Israel det så bra? Hvis du ser på felt etter felt, så lykkes de helt fantastisk. Og det er ikke fordi at de er en amerikansk klient, altså det kryr av amerikanske klientstater som det har gått helt elendig med. Ikke sant? Altså det gikk ikke noe bra med Shah i Iran, selv om han var populær i Washington. Det gikk ikke noe bra med regimet i Sør-Vietnam,
til tross for at de var populære I Washington. Så hva den hemmelige resepten til Israel? Hvordan klarer de det? Altså, det 9 millioner innbyggere I landet totalt, 2 millioner arabere røffelig, så det 7 millioner mennesker da, som greit, en ting å kontrollere Vestbredden og Gaza, men de jo kringsatt av fiender, fortsatt, med en slags forsiktig liberalisering, og med et iransk regime som hater dem, en stormakt som Tyrkia, som hater dem, og så kan tenke deg, tenk på Norge, med våre 5 millioner da. Mm. De 7 millioner, vi 5 millioner, 2 millioner. Ja. Og det som skjedde var fascinerende, for den dagen terrorangrepet skjedde, da holdt jeg jo på, uken etter så holdt jeg på å bli skamklippet av min ukrainske barberer når jeg fortalte den historien her, for han fortalte en ung mann fra Ukraina. Mm. Veldig hyggelig fyr for øvrig. Men så drar jeg, det sånn typisk meg, at jeg snakker jo før jeg tenker. Så han forteller sin historie om å komme fra Ukraina, at han hadde jobbet I et arabisk, eller et eller annet av gulfstatene, så når krigen begynte, så hadde han da sett sitt snitt å komme til Norge. Og så sa jeg at det var litt interessant, sammenlignet med det som hadde skjedd da Israel ble angrepet 7. oktober, for da var det stappa på alle flyvningene inn til Israel. Mm. 240 mennesker, 240 000 mennesker dro tilbake til Israel umiddelbart, og så kom over til, mye over 300 000 reservister ble kalt inn. Og når du, sånn som den israelske ambassadøren, sønnen hans I Gaza, så dette så det klart at hvis du vi må gjerne si at dette ikke noe dette, vi tror ikke på det, da har vi at dette en eksistensiell krise. Vel, det I hvert fall eksistensielt nok for ham til at han mener det riktig at sønnen hans drar ut I den krigen. Mm. Og jeg kan tenke også for nordmenn, altså jeg kan jo nesten ikke forestille meg en konflikt hvor jeg ville si til sønnen min at nå må du dra ut og slåss. Mm. Eller, altså det tror jeg dette så fjernt fra norsk virkelighet da, at jeg mener vi har veldig mye å lære av det. Og hvordan klarer de med alle sine feil, for eksempel så det jo fascinerende å lese israelsk presse. Altså, jeg abonnerer på Haret, som sånn Israels svar på klassekampen, kan du si. Og den enorme kritikken som fra dag 1 der flommer mot Netanyahu, ikke sant? Altså, totalt nådeløs kritikk av hvordan kunne han tullingen her beskytte grensene våre så dårlig. Og du kan bare forestille deg hvilken norsk avis ville 22. juli kommet med knallhard kritikk av Jens Stoltenberg for at hvordan I all verden kunne du hvorfor klarte du ikke engang sørge for at liksom, politimennene kom seg over til øya, eller at de hadde en gummibåt som ikke holdt på å synke, eller at de I hvert fall hadde vett nok til å ikke gå for mange I gummibåten? Altså samme dag, at den kritikken skulle tordne. Men det har den gjort I Israel. Og så har du da dette samfunnet som fire dager etter angrepet, så har da dette landet som ifølge norsk presse på randen av borgerkrig, at her har du et nesten fascistisk, ifølge norsk presse, høyre regime, Benjamin Netanyahu, som skal sette domstolene til side. Og de største demonstrasjonene, fire dager senere, så har de en samlingsregjering, samtidig som all den kritikken foregår. Og det for meg, der ligger forklaringen, altså Israel har denne, de har både en identitet som folk, at de jøder, alltid fra de mest ortodoxe du kan tenke deg til de mest sekulære, ville, trippelkjønnede, liberale rusbrukere du kan tenke deg, men de oppfatter seg som et folk. Og I tillegg så har de en åpen presse, og så har de en fri markedsøkonomi, og et enormt fokus på teknologi og læring. Og det
Og den norske historien, husker jeg hadde jo veldig respekt for Kåre Willoch, særlig på 90-tallet, og da husker jeg han, plutselig så ble han veldig offentlig en sånn Israel-motstander, Palestina-tilhenger. Men det jeg husker han hele tiden spådde, det var at hvis ikke Israel gjør som det Norge sier, så vil Israel gå til helvete. Det har vært hele tiden det norske budskapet. Og det har jo ikke stemt. Altså, Israel gjør det helt fantastisk, hvis vi ser bort ifra. Og det er ingen tvil om at, mener jeg, med mindre, at hvis det skulle bryte ut en fullskala krig, selv med Iran, så vil Israel kunne overleve det. Mm. Så at det er liksom, og hvorfor det? Fordi at de klarer å kna dette samfunnet sitt så godt sammen, da. Alt dette til tross, og der har, og det er det andre sånne palestinerne bør spørre seg, hvordan får Israel til dette? Og det eneste vi klarer å få til etter nesten, ja, etter 18 år da, uten israelske soldater på bakken, så alt vi klarer å gjøre er liksom et terrorangrep over noen grenser, og så gjemmer vi oss under noen tunneller, og skyter noen raketter av og til. Det er det de får til, og så må hele verdenssamfunnet ta ansvar for sivilbefolkningen vår. Altså det er en sånn, det er en sånn grunnleggende, liksom, de to tingene der, altså at en, Israel er ikke et kolonialistisk settlerprosjekt, støttet av først britene, så USA, og det andre at Israel er et super effektivt og vellykket samfunn på mange målenheter, det mener jeg er sant. Altså det er objektive sannheter. Det var da frisøren din steila da, eller siden alle fløy til Israel? Det som gjorde, ikke sant, det jeg sa til han var at du flykta til Norge, ja. Og israelerne fløy hjem. Ja. Og det er klart at, og vi har noe annet, ikke sant, vi har det samme med afghanere. Altså det er kryo afghanske menn, som med beina har sagt vi vil ikke ha Taliban, vi vil ha Europa. Mm. Men det er klart at hvis disse afghanske mennene i stedet hadde holdt seg i Afghanistan og slåss mot Taliban, så kunne man fått en forandring. Men altså, det er rett og slett, er du villig til å slåss ordentlig for landet ditt? Mm. Og så kan man si, det er palestinerne. Fordi at det er jo ikke tvil om at det er krigsvilje og lidelsesvilje og utholdenhet i den palestinske striden. Så det elementet har de. Men de velger 100% feil taktikk, selv om man skulle mene at det var dem, det var bare synd på dem. Så mener jeg at de velger feil. Når du sier velger feil, er det at de da velger Hamas som sine styresmakter? Ja, også at Hamas velger feil. Ikke sant? Altså, som Hamas sin leder, da, at det eneste, altså, det er klart at de gutta her er jo religiøse fundamentalister. Sånn at det eneste som oppsiden for dem er jo hvis det viser seg at de religiøse fundamentalistene har rett, da, og martyrene kommer til paradis. Det er oppsiden deres. Men de kommer ikke til å få noen som helst oppside i dette liv. Altså for den jevne palestiner. Altså så kan man si at for både ledelsen i PLO og for ledelsen i Hamas, så er jo dette en vellykket forretningsvei. Ikke sant? Altså Yasser Arafat ble jo rik som en krøsus, og det er visst nok også ledelsen i Hamas. Så sånn sett, så liksom, de vil jo ikke bare vente på paradis, men for den, og i tillegg til denne tankekontrollen da, som skjer i, for det som har skjedd i norsk, nå vender jeg litt tilbake til Norge, at vi har fått denne alliansen mellom ytre venstre og islamister, og så har du, det har jeg også merket på Twitter, at det faktisk finnes nynazister fortsatt. Mm. At du har en høyreside som en ytre høyreside, som
veldig kritisk til Israel, så jeg tenker også at det jo fint å signalisere litt støtte til Israel, for du blir jo kvitt absolutt alle de gærne marxistene, islamistene og nynazistene. Du får røyka de ut. Ja, det, du får bare røyka. Altså, så det en sånn fin der, men så det den... jeg tror i Norge så det den der... At da i det hele tatt, jeg diskuterte dette med broren min, da, for han mener jo at jeg alt for pro-israelsk, og han har en veldig sånn typisk norsk reaksjon, tror jeg, at det holder nå. Nå må Israel stoppe, det 20 000 døde, flere tusen barn, ja vel, dere mistet 1200, men uansett, liksom, dere kan ikke liksom, 20 ganger så mange liv. Men kan du si hva han israelske ambassadøren, hva sa han at, jeg bare husker kort fra at han sa at for Israel så en våpenhvile uaktuell, for det vil bare si at det blir stillstand en liten periode, og så samler Hamas seg igjen og fortsetter business as usual. Mm. At det høres for meg ut som at Israels mål her jo å knuse Hamas. Ja, altså, en gang for alle. Ja, men igjen så tror jeg sånn, det er også der vi misforstår, ikke? For at da vil mange si at det å knuse Hamas, det umulig, i den forstand at Hamas jo ikke, det jo ikke, si at Hamas bestod av 1000 definerte personer, så kan man teoretisk sett tenke seg at man får drept alle 1000, og så Hamas borte. Men det ene at Hamas jo ute, altså Hamas finnes på Vestbredden, Hamas finnes i Tyrkia, Hamas finnes i Katar, Hamas finnes sikkert også i Norge. Dette jo en ideologi, og som alle guerillagrupper, så sikkert veldig mange Hamas-soldater som nå bare har kastet Kalashnikov-en og blitt sivile, og venter på når de kan ta opp Kalashnikov-en igjen. Så liksom, men det her vet jo selvfølgelig Israel. Ikke sant? Altså, det jo ikke sånn at Israel jo ikke dumme. Altså, de har slåss, så hva mener de når de sier at de skal knuse Hamas? Da sier de at de skal knuse Hamas, en som politisk, som de politiske lederne i Gaza. Gaza skal ikke lenger styres av Hamas, og to, de skal i hvert fall ikke ha noen militær kapasitet til å true Israel. Mm. Det liksom et sånn operasjonelt mål. Og så tror jeg også de føler at nå det er klart de vet jo at Israel jo levende opptatt av å ikke miste for mye internasjonal anseelse. Mm. Ikke sant? Fordi at de vet jo at denne utålmodigheten til min bror da, den gjelder for alle. Og den gjelder jo også internt i Israel. Ikke sant? Altså, dette nå tre måneder lang krig, flere hundre tusen mennesker som ute og slåss i et samfunn på bare 9 millioner mennesker. En enorm økonomisk kostnad, og Israels historie har jo vært kjennetegnet av at selve krigene har vært ganske kortvarige. Ikke sant? Jamfør seksdagerskrigen. Ikke sant? Dette en... Mens i Gaza nå, så kommer de jo til... sikkert å måtte slåss gjennom hele 2024 i hvert fall. Gitt hvor... og i tillegg til at de, i motsetning til hva mange hevder, da, så nå sier jeg ikke at israelsk krigføring har vært perfekt, jeg ikke noen ekspert på den, men det åpenbart at Israel i hvert fall tar noen hensyn. Hvis Israel ville, hvis det var hensyn, så kunne jo Israel utslettet alt liv i Gaza. Mm. Det er teknologisk mulig for Israel. Og hvorfor gjør de ikke det? Ikke sant? Altså, det jo krefter i Israel som roper på at de skal gjøre det. Og, så den... Men har du noen feeling eller noen inntrykk av palestinernes oppslutning til Hamas med tanke på terrorangrep? Eller er det såpass langvarig undertrykk folk at man ser helt annerledes på det? Og han sa en viktig ting også at... mente han ambassadøren at i Gaza så har Hamas veldig dårligere oppslutning enn de har på Vestbredden, som ikke en del av, liksom, hvor skal vi si... Altså, jeg tror det... Jeg tror jo vi må... Det verste, tror jeg, for palestinerne er jo den at de
de jo et til de grader dysfunksjonelt folk da. Altså Hamas forferdelig. Folk eller samfunn? Nei, folk vil jeg si, for de jo ikke, altså, det mange samfunn. Altså hvem snakker vi om? Snakker vi om palestinerne i Gaza? Snakker vi om palestinerne på Vestbredden? Snakker vi om de palestinerne som i Jordan? Eller de som flyktningleir i Libanon? Mm. Eller i Norge, som flyktninger i Norge? Og den den der, jeg tror den der, de må... de føler jo nå, ikke sant, at dette var en gamble fra Hamas, ikke sant, at det Hamas følte at nå hadde Israel bestemt seg for å bare overse Gaza. Ok, dere skyter dere raketter, så skyter vi ned raketten. Prøver dere å storme gjerdet, så skyter vi dere. Og blir dere farlige, så kommer vi inn og bomber dere. Så nå kan dere bare sitte der og spise rasjoner fra FN. Og grave tunneller og være kloakkerotter, vi gir faen i Gaza. Det tror jeg en sånn, det var den israelske. Og så sier Hamas at dette var deres måte å gjøre seg relevant igjen da. Mm. For Netanyahus store plan har jo vært at han har aldri trodd på noen fred med palestinerne, og sagt at Israel skal bli stort og mektig. Og da skal jeg be Bicha legge seg. Nei, kanskje? Nei, det bare koser det. Hei, Hayden. Det jo Hayden som ligger under bordet her, som driver og koser seg litt. Og så går vi, i stedet for å snakke med palestinere, så blir vi venner med araberne, eller araberstatene, og så vil de, hva palestinerne gjør da, I don't care, ikke sant? De i hvert fall ikke mektig nok til å true oss. Dette står skrevet i denne biografien hans. Dette er liksom Netanyahus store plan, ikke sant? Og det... Og problemet var jo at etter andre intifadaen så følte mange på venstresiden eller fredssiden i Israel som hadde jobbet for en tostatsløsning da, at Netanyahu hadde rett. Ikke sant? Så skal ikke jeg si om, jeg kan ikke nok om det her til å si at hvem sin historie som var riktig da. Men det som i hvert fall at den oppfatningen fikk stor støtte i Israel. Av at vi har ikke noen palestinsk fredspartner. Så la oss bare... Men, og der igjen at selv om vi ikke har noen palestinsk fredspartner, så har jo ikke vi tenkt å dra noe sted. Og så det da denne... du ser jo også Hamas, de hadde jo... Husker de uttalelsene den 1. 7. oktober, at de hadde jo igjen, de håpet på at arabere i Israel skulle reise seg. De håpet på at Vestbredden skulle reise seg. Og de håpet på at Hezbollah skulle reise seg. At nå liksom gikk de foran, og så skulle alle reise seg og feie okkupantene på sjøen. Mm. Og det har jo ikke skjedd. Sånn. Hezbollah skyter noen raketter, men de virker sånn ganske kalibrert for å ikke få en israelsk krig. Så hva skjer her? Altså det jeg tror en sånn israelske sånn ønske, eller i hvert fall en sånn håpe for over den krigen her, at nå skal man få jevnet Hamas i Gaza, og så skal man ta noe hensyn til sivile, men det hensynet til sivile blir liksom hele tiden balansert av at man må føre en krig da, for å vinne. Og så vil Hamas være borte, og det noe, for eksempel ta Egypt da, hvor du har en makthaver som overtok etter det muslimske brorskapet, som Hamas var en utskyter av, og som støttet det muslimske brorskapet i Egypta. Han synes det, han lever fint med det. Saudi-Arabia lever fint med det, og Jordan lever fint med det. Altså de eneste vennene Hamas har, er jo på statlig nivå, er jo kanskje Tyrkia, Erdogan, men i hvert fall iransk allierte. Sånn at da vil Israel si at ok, nå kan vi fortsette veien fremover. Men hva skjer her? Altså det er for storpolitikken her, at det er Iran er helt, altså Irans store plan er altså, å eliminere Israel mer eller mindre. Altså Iran er jo, det er jo Shia,
sånn, hvis du skal dele islam opp i to, altså de to største gruppene i islam er sånn røffelig 90% er sunni, 10% er shia. Shia er de som mente at det var profetens linje som skulle styre, sånn Alis Shiat Ali, altså Alis parti. Og så var sunniene som da mente at den riktige, den Allah utpekte, skulle kunne bli leder. Mm. Og så har så tok shiaene Iran, som i tillegg er et persisk, altså det er jo gamle Persia, som er et ikke-arabisk kultursamfunn. Da. Mm. Men for mange sunnier så er jo, og i hvert fall for sunni-fundamentalister, så er jo shia gjerne ansett som en kjettersk sekt. Men shia er veldig gjerne opptatt av å ikke av å unne, altså snakker du med shia, så vil de gjerne eller liksom ikke peke på forskjellene. Og så kan du si at jeg synes jo egentlig, når jeg leste om islam, så vil jeg si at jeg egentlig har synes shia har veldig mye, hvis jeg skulle blitt muslim da, når jeg aldri ville blitt gitt at jeg ikke tror på det, men hvis jeg skulle blitt det, så ville jeg blitt shia. Mm. For at jeg synes det er ofte noe lutterende med å være en minoritet. Det er 90% sinne, 10% shia. For eksempel så hadde du i shia, så fikk du et skille mellom det verdslige, altså de styrende, og det teologiske. For der hadde du en forestilling om at den tolte imamen, da, han som egentlig styrte, han gikk opp i okkultasjon, han forsvant og sitter bak et usynlig teppe og bare observerer verden, og når da dommedag kommer, så skal han tre frem. Så i shia så fikk du en sånn skille mellom stat og kirke, kan du si, som jeg tror som minner om det vi fikk i Vesten, eller som i hvert fall kunne komme til å minne om det. Som kunne blitt nyttig. Og så fikk du Khomeini, som spilte på tanker om at han kanskje var denne skjulte imamen. Og som da skapte et fundamentalistisk styre i Iran, og som er og som jeg tror bruker sin motstand mot Israel, det tror jeg Iran bygger bevisst på for å vise at vi er ikke som disse late sunni-regimene som sier at de er muslimske, men som egentlig ikke er det. For å så bare ta og wrap up den Iran-biten, så er det jo sånn, det er også det som er veldig skummelt her, er jo det var interessant å høre han ambassadøren også si at det er helt uakseptabelt for oss at Iran får atomvåpen. Jeg vet ikke hvor langt de har kommet til det. De har det jo ikke enda, men de vil ha det. Og det er jo snakk om da å forsyne eventuelt Hamas, Hezbollah, ha mulighet til liksom å angripe Israel med atomvåpen i fremtiden, er jo så vi har snakket om en sånn eksistensiell krise igjen. Da, hvis du leser sånn, jeg leser jo nylig selvbiografien til Netanyahu, kom ut i 2022, ja. Veldig, veldig, veldig interessant bok, som i hvert fall gir et veldig innblikk i hvordan han tenker. Og han er jo totalt, hvis vi ser bort ifra alt det moralske aspektene rundt det her, så er Netanyahu en voldsom realist, vil jeg si, er hans verdensbilde. Mm. Og så vil mange andre da legge til at han er kynisk, kanskje, men han er i hvert fall ekstremt realistisk. Og han tenker da som i ren militær forstand, hva er trusselen, hva er vår eksistensielle trussel? Og det er viktig å huske på at for israelere så var for eksempel Yom Kippur-krigen, altså en ting var krigen, seksdagerskrigen i 1967, men i krigen i 1973, i Israels selvforståelse, så er det en krig de nesten tapte.
de holdt på å bli feid på sjøen. Og da Morse da Jan og de gjorde visst nok klar atomvåpnene for å liksom forsvare seg. Og det var da man på mange måter ga opp. En ting er Gaza, for da tror jeg alle israelere sier at det var dumt å okkupere Gaza etter 67. Vi skulle ha bare latt det bli hos, eller vi skulle i hvert fall presset egypterne til å ta tilbake Gaza. Mm. Når vi inngikk fredsavtale med dem og ga dem Sinai. Men Vestbredden ble da en sånn, det å gi opp Vestbredden er, og kanskje enda mer Golanhøyden, da, som de har tatt fra Syria, blir sånn strategisk umulig. Det blir litt som å si, Norge er jo et så mye større land, da, så det blir vanskelig å forestille seg noe sånt, men det blir litt som å tenke seg at alle, hele Hardangervidda, da, og Jotunheimen og alle fjellene, at der skulle vi liksom tillatt Russland å ta over i en fredsavtale. Mm. For resultatet av det ville vært at resten av landet er umulig å forsvare. Mm. Ikke sant? Og der hadde man da troen på at jo, dette kan vi gjøre hvis vi er helt sikre på at det blir fred. Så kan man gjøre noe sånt. Men den, etter den andre intifadaen, så sluttet Israel å tro på det. Og dermed så er da den store trusselen som står igjen, det er da Iran, med det religiøse regimet der, som i hvert fall har et regime som sier selv da, at målet deres er å utslette Israel. Mm. Og så kan vi da sitte og si som norsk kommentator at dette er store ord, og det, men det er klart at det, et land som Israel, da, det er i hvert fall ikke en måte å liksom kjølne dem. Dette er et land som er skapt av verdens fordommer og hat. Altså, det er, altså, hvis vi skal, Lars Gule da, sa faktisk noe lurt i denne debatten her. Mm. Han er jo denne norske Palestina-forkjemperen og vitenskapsmannen, og også tidligere en slags sånn terrorist for PLF, PFLP. Ja, men han ble jo tatt med dynamitt. Men han skrev på Facebook at hvis vi skal begynne å si sånn at den som har lidd mest alltid har rett, så kommer Israel til å vinne, for det er ingen tvil om at Israel har lidd mest. Mm. Så den, og det var klokt sett og sagt av Lars Gule. For den, men i hvert fall denne problemet til Israel er også den at vi har en oppfattelse av hvordan et offer skal bli. I hvert fall har venstre sinne. Og det er at av motgang og hat og fordømmelse så skal du bli elendig og stakkarslig. Det er sosial teori. Ikke sant? Altså det er, mens jødene passer jo ikke inn. De har 22% av verdens Nobelpriser. Mm. Etter å ha blitt forfulgt og diskriminert og ikke sluppet inn på Harvard. Ikke sant? Hva faen er det her? Du skal være, mens palestinerne passer perfekt inn. Ikke sant? De er bare elendige totalt. Altså, sånn, eller på enhver statistikk så kommer Palestina elendig ut. Mm. Og dermed så er de, har de rett. Men er det så på at det er jo, det motargumentet er jo også den, skal vi si, langvarige undertrykkelsen at palestinske folk er blitt som det er blitt, og på grunn av Israel, da? Er ikke det altså det første motargumentet til det du sa nå? Jo, det er, og det er, det er jo ikke riktig, ikke sant? Det er fordi at da fratar man
Har Palestina hatt de samme mulighetene, da, eksempel, som, som Israel? Det ingen tvil om at, at det som problemet til palestinerne, da, for å si det sånn, det jo at de blitt... De har sviktet seg selv, og de har sviktet, blitt sviktet av sine ledere, og de har tapt konflikten med Israel. Men det denne her, de har ikke forstått hva de har stått opp imot. Det tror jeg det kjernen i den palestinske. Og de har hatt ledere, altså for, hvis du tar palestinsk motstandskamp da, mot Israel, så hadde du først... disse som slåss imot før staten Israel ble opprettet. Da hadde du en muftin av Jerusalem som dro til og snakket med Adolf Hitler, ikke sant? Og så mislyktes de staten Israel, ble opprettet. Og så hadde du da den første, og så hadde du da en allianse, fem arabiske stater som går til krig, og så mislykkes. I, og så har du neste generasjon med, som da kommer med Yasser Arafat og denne med Vietnamkrigen, med Algerikrigen og dette antikoloniale sporet, og de mislykkes. Altså, det morsomt er jo, altså, i Norge så er vi veldig opptatt, altså PLO ble opprettet i 1964, mens seksdagerskrigen skjedde i 1967. Så vi har da en frigjøringsorganisasjon som liksom i norsk terminologi liksom slåss for å frigjøre områder som enda ikke var erobret da den ble opprettet. Og det bare viser jo hvordan at det noe med den norske historien som ikke fanger helt det fulle og hele palestinske perspektivet, da, for å si det sånn. Kan jeg bare skytte, det er jo, dette er jo det fine med å ha deg her inne, synes jeg, om alt mulig slags, om det er fra økonomi til politikk, at det, du er fritenker og frittalende, men hvordan synes du, skal vi si, det blir ikke dine kollegaer, men altså, norske politiske kommentatorer, det har jo vært noe, et par gjester her, blant annet, som har snakket om det, det har vært i andre podcaster, men er det, og vi har jo snakket om det her tidligere også, at det er litt sånn, enten er du inne eller er, så er du utelek i lille Norge når du kommer til offentligheten, at er det en er det veldig mye forbehold, synes du, av norske politiske kommentatorer, eksperter, journalister, når du kommer til Israel og Palestina? Det ene er jo at hvis du tar sånne typiske Midtøsten-eksperter da, i Norge, som Hilde Henriksen Våge, eller Utensjån, eller hva heter han siste, han Jensen Hagen, eller hva det er, så er jo det, de er jo mennesker som, synes jeg, i veldig grad velger den palestinske historien, og som sier at den er sann. At det, jeg tror til og med Henriksen Våge mener jo at det var Israel egentlig som skapte seksdagerskrigen, ikke sant? Og er veldig, eller norske Midtøsten-korrespondenter, Odd Kvarsten Tveit, og for å ta igjen da, eller Sissel Wold i NRK for å ta en andre. Alle de er jo klart på et palestinaspor. Men det jeg mener er... feil i alle fortellingene, så er at de velger denne, de går også for dette koloniale perspektivet. At dette er liksom en kolonialistisk settlerstat, eller i hvert fall de grenser til det. Ikke sant? Altså du har Hilde Henriksen Våge er jo veldig sånn at bare man legger press på USA, så skal dette løse seg. Ja, det har vært hennes, med andre ord, Israel er en amerikansk satellitt, koloni på fremmed grunn. Så det er bare feil, mener jeg. Og så er det denne, det er jo klart at i et sånn, og det er kanskje der det blir ubehagelig, da. Det er jo at i Norge så har vi den situasjonen at veldig mange er bekymret for jødehat eller antisemitisme, ikke sant? Vi har undersøkelser som viser at at i hvert fall i noen grad er et problem, og hvis du snakker med det jødiske miljøet i Norge, så er de veldig tydelige på at det er et problem, de føler seg ikke trygge, ikke sant? Og det er jo et paradoks at etter det største terrorangrepet og massakren på jøder etter holocaust i Israel,
så hører du om norske jøder som vurderer å flytte til Israel. Altså, det et eller annet der, så kan man si, er de da villige, men de har i hvert fall en påtagelig rett. Men det som morsomt med Norge at vi har en voldsom opptatthet av jødehat, da, for å ta Marte Michelet for eksempel, som har skrevet en bok som har kommet etter hvert i en nesten uendelig antall versjoner, fordi at det har vært så mange feil i den. Mm. Men hvis store tese at Hjemmefronten og Milorg fikk vite om de tyske planene, og handlet gjorde ikke nok. Og så har vi side opp og side ned med diskusjoner om hvor jødehatene vi var, altså det liksom, var vi jødehatene i svært stor grad, eller bare i stor grad, eller i middels grad, men det ingen tvil om at vi hadde en kjempestor elv av jødehat i norsk åndsliv. Og så kom vi da til i dag, hvor vi har en jødisk minoritet som føler seg truet, og vi har statistikk som viser at det finnes jødehat, men samtidig så finnes ikke jødehatere. Det er ingen som hater jøder. Det er ingen som... det er en og annen anonym tulling av en islamist eller en nynazist eller ekstremmarxist som viser til det på Twitter, men denne redselen er da egentlig, og i den grad det finnes et ubehag, så blir det forklart ved staten Israel at det er staten Israel som skaper jødehatet for gjennom sine handlinger. Altså styresmaktene, ja, fordi at regjeringen. Israel gjør så forferdelige ting at det blir masse aggresjon. Mm. Og noe av den aggresjonen blir oppfattet som ubehagelig av jøder, og dermed Israel er alle problemers mor, da, også jødehatet. Hvis ikke Israel hadde vært et så jævlig samfunn, så ville norske jøder hatt det helt topp. Mm. Det er litt sånn. Det er den sånn store det tror jeg er den norske selvforståelsen av det problemet. Men jeg husker jo bare sånn for å være 82 år gang, og det har vi snakket om podcast mange ganger før, altså 2000-tallet, og jeg har jo aldri satt meg inn i historien i særlig grad, men alltid vært sånn fascinert over liksom hvor lettantennelig det er liksom i sosiale lag med den Israel-Palestina i lenge, altså både på 2000-tallet, 2010-tallet, hvor ekstremt opptatt mange var av det her, gitt hvor lite jeg vil anta at de vet, altså hvor mange der som virkelig kjenner historien virkelig langt tilbake igjen, og hvor periodiseringen og liksom, og hvilke perspektiver tar det, og hvilke sannheter er det liksom de, og det er jo og det synes jeg er fascinerende også, og det er, jeg vet ikke om det er også blitt sånn at de to tiårene bare har blitt sånn at det er trygt å snakke pro-Palestina, men å være pro-Israel det er der liksom den store forklaringsbyrden ligger, som gjør at veldig mange kommentatorer og eksperter også vegrer seg til å gå ut og snakke, fordi det er liksom så utrolig mye nedside. Da. Altså, jeg tror problemet er jo det at, ikke problemet da, men i hvert fall den etablerte sannheten er at her er det et offer og en overgriper. Ja. Og det er klart at da begynne å skylde på Palestina, det er å blame the victim, og ta offerets, eller ta overgriperens perspektiv. Mm. Det er liksom, ikke sant, så det er en veldig, hvis den fortellingen var sann da, ikke sant? Eller riktigere sagt, hvis det var den fulle og hele sannhet, det blir riktigere sagt, for det er klart at det er ingen tvil om at det er massive palestinske offre og lidelser og helt forferdelige ting som skjer. Men det er det jeg sier, at det er å være offer, det var derfor jeg synes Gule sa en god ting, er ikke noe frikort til noe som helst, ikke sant? Altså for da, hvis det, så ville det gi Israel et evigvarende frikort. Så mitt perspektiv er mer, hva er det i disse fortellingene som, i hvert fall sett utenfra, har elementer av sannhet hos begge. Da. Mm. Hvor er det man kan gå inn og si at der tar du feil? Ikke sant?
der er det, altså, for å ta det, nå har jeg snakket mye om den, hvor jeg mener at den palestinske fortellingen tar feil. Så, så kan jeg kanskje si, hvor mener jeg at den israelske fortellingen tar feil? Og der, det tror jeg er at den israelske fortellingen, i hvert fall mange av dem, sier jo nå at det finnes ikke, altså palestinerne finnes ikke. Det er ikke egentlig et palestinsk folk. De ble, dette var jordanere inntil 67, eller egyptere, eller et eller annet, men og der mener jeg at Israel stikker hodet i sanden da, at det er nå en gang millioner av mennesker som oppfatter seg som palestinere, og som lærer sine barn at de er palestinere, mm. og som bærer på denne lidelseshistorien. Ikke sant? Sånn, det er den, det er vel det som er det skremmende for Israel her, at palestinene kommer heller ikke til å forsvinne. Ikke sant? Altså det er, og det er der det er, du får dette fra ytre høyre i Israel, så har du da dette ropet om at de bare kan bli borte, ikke sant? At, for du har jo hatt rop om liksom bare rense Gaza, bare teppebom Gaza, spreng hjernet til Egypt og bare få dem vekk, ikke sant? Mm. Som er en, et ekko av Hamas sitt rop om å bare spreng dem, send dem på sjøen, få dem vekk, ikke sant? At de ser ikke at, at palestinerne har ikke noe sted å dra de heller? Nei, ikke, altså, de har jo, de har jo totalt feil. Israel må også godta at Palestina kommer ikke til å bli borte. Altså palestinerne som folk. Yes. Og det tror jeg er, og da snakker jeg ikke om, liksom, om tostatsløsninger, hva det er, men denne erkjennelsen der, at at hva gjør man noe med det da? Ikke sant? Den, og jeg tror at der, der ligger det kanskje en eller annen sånn også få, og så skal det sies at jeg tror den erkjennelsen av at palestinerne finnes, den tror jeg er mer utbredt i Israel enn aksepten av at Israel skal overleve, eller at, at Israel ikke har noe sted å dra, ikke er et kolonialistisk prosjekt hos palestinere. Jeg tror debatten er mye lenger kommet til Israel enn jeg opplever at den er på palestinsk side. Mm. Sånn at den, ja. Tilbake til Norge igjen, da, til, altså, er det, til det vi jo var i, som var tråden der, altså akademikere, politiske kommentatorer, eksperter, er det, jeg synes det er, altså det er vel en litt sånn feighet der i å at for å havne på utsiden, for eksempel liksom, mange vil jo ikke snakke om Iran-sporet, man vil jo Norge er jo vi er jo et sånn veldig sånn innenfor-utenfor samfunn, enten så er du innenfor og da har du liksom ting du kan si og så er du utenfor, og jeg tror jo sånn i nattens mulm og mørke da, eller private samtaler, så tror jeg alle vil kunne snakke om Iranspore og hvor viktig det er, eller legge det til grunn og sånn og sånn. Mm. Men i offentligheten så tror jeg den at folk er livredde da, for i en eller annen forstand bli oppfattet som Israel tilhenger, fordi at da har du blod på hendene. Mhm. Du har den moralske debatten, og det er veldig viktig i Norge. Altså, alt blir moral i Norge. Ja. Ikke sant? Altså, lokalisering av hovedflyplass, det er liksom, det toner ned til en moralsk debatt, eller ta vårt sånn EU-kamp i Norge. Ikke sant? Det er en dypt moralsk, eller selv strømpriser. Ikke sant? Alt inntar, men når det kommer til Palestina, så er det sånn, til de grader er moralsk, men det, jeg skal kanskje gå inn for landing her, men det som fascinerer meg med Palestina-debatten er jo denne, at den tar så mye større plass enn alle andre debatter. Ikke sant? Den bare, hvis du teller antall, altså hvor, hvis vi prøver å sette israelsk handlemåte i relief til hva hvordan Norge bombet Libya da,
Ja, vilke alltså liksom hvordan kan vi se si att vi hade legitimitet för att bombe Libya? Men Israel har ikke legitimitet for å gå inn i Gaza. Altså på en sånn eksistensiell trusselnivå. Ja. Og så vil alle si at ja, det kan godt være, men det her er whataboutism. Ikke sant? Det er jo det ja, du må ikke ta. Men så jeg vil jo slå et kjempeslag for whataboutism da. At det er, og det kommer jo det at jeg nå en gang er økonom da. Og en ting du blir opptatt av i økonomi er knappe ressurser. Og hvilke konflikter vi skal fokusere på, hvordan vi skal hvorfor vi skal fokusere akkurat på den konflikten, eller ta det og være statabler, liksom et sånt whataboutism, altså vi må prioritere. Mm. Og vi prioriterer hele tiden, som at dette er den totalt liksom, eksistensielle krigen og krisen, ikke for Israel og Palestina, men for Norge. Det er liksom vårt skjebnedrama. Mm. Og det er fascinerende. Hvorfor det? Hvorfor blir den du... hva er det her? Mm. Og jeg tror... jeg tror her kommer denne her... Vi kommer tilbake til de gamle antisemittiske, eller som jeg da sier, jødehatende tropene. At jødene er... Det som er så irriterende med jødene er at det er synd på dem, ikke sant? Det er ingen som har en større lidelseshistorie. Og samtidig så er de så forbannet vellykket. Mm. Sånn at det er... Det verste en psykolog har sagt til meg noensinne... Det var når jeg skulle snakke litt med en psykolog, og så sa han at du må huske på det, Olav Spørn, at det er ikke mer synd på deg enn på andre. Det traff. Det er ikke mer synd, for det. Du føler jo det, når livet gir meg noen slag, så fylles vi alle med selvmedlidenheten. Mm. Mens jødisk historie er jo en fortelling om at selvmedlidenhet, sorry, det hjelper deg ikke. Det er gå videre, ha fokus, altså en sånn, ta bare hvordan man da, mange snakker, ikke sant, den kristne forståelsen av jødedommen er jo at det er liksom det gamle testamentet. Mm. Så de driver og tror på at man skal steine homofil og sånn, og så har vi, heldigvis så fikk vi Jesus, og den nye pakten og den nye testamentet, og der er det masse kjærlighetsbudskap. Så vi har liksom kommet oss videre, mens jødene er fortsatt støkt med det gamle testamentet. Men de har jo Talmud, som er denne kommentatortradisjonen sin på det gamle testamentet. Og hvis du ser en sånn Talmud-side, så er jo det sånn en rabbi som kommenterer, en rabbi til som kommenterer, en tredje rabbi som kommenterer, en fjerde rabbi som kommenterer. Det er århundrevis av hermeneutikk da, og tolkningstradisjon, som i hvert fall jeg da leser en del rabbier, sånn saksi fra Storbritannia eller jødisk litteratur, ikke sant? Dette er så vist, ikke sant? Det er så mye visdom i den jødiske tradisjonen, som er ekstremt rik da, og som jeg som fra en kristen bakgrunn, som jeg bare tenker at dette er avanserte greier, dette er liksom... De gutta her har hatt 1000 år med på seg enn vi kristne til å analysere. Og når du da tar islam, så har de gutta her hatt 1600 år mer på seg enn islam til å tolke om og kommentere. Sånn at, og det merker du særlig på Sissel Wold, da, at en del, veldig mange av Israels største kritikere, de er jo frafallende fans. Ikke sant, som Mats Gilbert går ut og sier han skulle dra i kibbutz, ikke sant, eller Sissel Wold, hun ville konvertere, og det som er så kjipt er jo at jødedommen er jo en religion hvor det er fryktelig vanskelig å konvertere til. Jeg tror at en rabbi, han skal si nei de 3 første gangene du ber om å konvertere, og så skal du følge leve som en ortodoks jøde i 1 år, tror jeg, før du eventuelt kan konvertere og bli jøde. Mens ta islam da, ikke sant, så er det jo bare å si trosbekjennelsen, så er du muslim,
eller som kristen, det kjempelett. I islam så det sant nok, så skal det være jævlig vanskelig å komme ut av døra igjen, da. Men i kristendommen så det sånn at, det merker jeg også at jeg tror også dette en klubb som jævlig kul, da. Altså, de har en kul historie, de har mye kul kultur, men det dødsvanskelig å bli med. Mm. Og det også noe av det som skaper hatet mot jødene. Og husker jeg leste noe som provoserte meg, var da jeg leste en sånn, hva tror jødene om Jesus? Og så sto det bare sånn, for jødene var Jesus en ganske vanlig mann, punktum. Det var det en jøde som hadde skrevet. Og da som kristen, ikke sant, så blir jo det helt, eller, og det her ser du jo, ta Paulus, ikke sant, han var jo, han hatet jo de kristne, ikke sant, altså på veien til Damaskus så kommer Gud til ham og gjør ham til en sann kristen og skaper av kristendommen. Og så har du Muhammed, ikke sant, som ville konvertere jødene, at liksom, ok, jeg skjønner at, men nå det kommet en profet, og dette akkurat som jødene, og i begynnelsen så skulle man jo be med nesa vendt mot Jerusalem, ikke mot Mekka. Og så vil jo Leo bare jødene av ham. Ikke sant? Og så ender de at han fordriver dem og massakrerer. Det da når de roper Kaibar. Ikke sant? Sånn at det er en massakre mot en jødisk slamme, som visst nok noen av dem flyktet til Palestina, og hvis etlinger fortsatt liksom finnes i Israel i dag. Så det er, altså jødedommen er, det er en så, ja, hvis du ikke kan bli med på noe, da, ikke sant, så kan du fort begynne å hate. Og så er det selvfølgelig at den, og det er nok derfor du har fått et sånt eget uttrykk for mennesker som ikke er antisemitter, men som er filosemitter. Mm. Og det er de som er for glad i jøder. Og det er nok også fordi at israelere og jøder vet hvor fort dette kan snu. Altså hvor fort en fiende, ikke sant, ta Sissel Wold da, eller Mats Gilbert. De er så for. Og så lever du ikke opp til idealet, så blir de veldig mot. Eller ta Norge. De var så for Israel. Vi synes Israel var jo helt fantastisk. Her skulle man liksom få ørkenen til å gro og bygge et sosialistisk samfunn med fantastisk vanningsteknologi og verdens beste appelsiner. Etter hvert ville palestinerne lære av dem, og hele Midtøsten skulle gro. Og så har vi nå tillatt liksom, slagordet i norske palestinademonstrasjoner nå er jo «la barna leve», som er en sånn i en forstand, hvis man skal tolke det pent, så er det en totale selvsakthet. La barna leve. Det finnes jo ingen som er imot å la barna leve. Mm. Kanskje med unntak av noen Hamas-folk. Men negasjonen av det er jo at jødene er barnedrepere. Det er jo det gamle jødehatende antisemittiske tropen som blir gjentatt. Mm. Og som vi bare sånn, ja, det er fredsdemonstrasjon, men hver gang det en fredsdemonstrasjon i Oslo da, med palestinetilgjengere, så er politi i alarmberedskap, ikke sant? Så jeg sier ikke at det gjelder mange edle palestinetilgjengere, men det er jævlig, eller en stor andel forferdelig ubehagelige palestinetilgjengere. Altså, som er de absolutt, det er ikke jødene som er de verste møkkafolka i Norge. Det er det nynazister, islamister og ytre venstre som er. For å si det sånn, hvis jeg skulle velge hvem som skulle emigrere, så var ikke det norske jøder. Men heldigvis så skal ikke jeg velge det i Norge. Det er ikke sånn vi skal ha. Ikke sånn? Vi skal kunne snakke om ting, og da kan vi løse det over tid. Så for å simplifisere da resonemanget, da, hvorfor er vi i Norge så utrolig mer opptatt av Israel-Palestina-konflikten og palestinerne versus titals, hundretals andre konflikter, forfulgte folk, for jævlig ting som skjer ut omkring verden, så er det der vi har episenter følelsesmessig, sosialt og politisk og i offentligheten virker det som, og det er da en kombinasjon av antisemitisme og denne her overgriper
offer analogien hvor vi ja. Da så da hvor vi da så hvis vi da sier tar hvis vi da tar hensyn til overgriperen så er det litt sånn som å si men overgriperen hadde en kjip barndom har en kjip bakhistorie vi må jo ta hensyn vi må jo ta den og det er veldig provoserende å høre ja, og, i denne settingen og så er det i tillegg en sånn sak hvor hvor du som jeg tror veldig mange på hvis du i en eller annen forstand da, så tror jeg mange på høyresiden som velger å gå mot Israel at dette jo en dette jo blitt en sak hvor man forenes, ikke sant? Muslimer, sosialdemokrater, venstre folk og gode konservative. Vi alle enige om at Israel må stoppes. Det den sånn store enigheten. Og det tror jeg det jeg tror vi oppdager her jo at den dagen den konflikten roer seg, noe jeg ikke tror vil skje i vår levetid. Nei. Så vi vil etter hvert oppdage at, vi har fått jeg pleier å si at i Norge så vi fryktelig opptatt av liksom at Israel må endre seg hvis ikke så overlever ikke Israel. Men jeg synes at vi i Norge bør snakke litt mer om om hvor lenge vil Norge overleve. Israel oppstod i 1948. Norge ble et selvstendig land i 1905. Og da tok det 35 år før vi var okkupert. Mm. Nå har vi, jeg vet ikke hvor lenge kan vi forsvare oss mot Russland, så sier vi at det skjer aldri. Det kan ikke skje. Altså, i løpet av det, om ett år, så heter veldig fort, kanskje i hvert fall 40-50% sannsynlighet, USAs president igjen, Donald Trump. Vil han forsvare Norge? Han vil sannsynligvis i hvert fall ikke forsvare Ukraina. Mm. Altså, vi vet inderlig, altså alle i Norge helt overbevist om at Israel ikke klarer seg, men jeg er mye mer, jeg tror Israel har, hvis jeg skulle kjøpt aksjer, altså hvis jeg skulle gått long i et indeksfond, med 20 års horisont, tror jeg ville kjøpt, satt pengene mine i et israelsk indeksfond. Og shorta Ukraina? Nei, i hvert fall ikke gått long i Norge. Altså, jeg vil jo aldri shorte Norge, for sånn at jeg er jo sånn, jeg er jo totale heimføding, jeg har aldri hatt lyst til å bo i noe annet land. Mm. Jeg elsker jo Norge. Altså, liksom, føler meg uvel når jeg har vært 14 dager i syden, liksom, og synes det er fantastisk med en gang vi flyr inn mot Gardermoen, så er alt pent. Og jeg føler som Norge ligger i blodet mitt. Så jeg ville aldri, det ville jeg si var en sånn unasjonal handling. Men jeg er bekymret for landet vårt. Da. Jeg synes vi gjør, altså styre land er de valgene man tok på 60-tallet, sørget for at vi fikk en oljeformue på 90- og 2000-tallet. Og de valgene vi tok i energipolitikken rundt 2010, har vi fått lide for i dag. Og alle de stupiditetene som vi nå begår, de vil ikke vi få lide så mye for, men vi barna våre få til de grader i fleisen om 20 år. Mm. Og det er den der, det tror jeg er, det skulle jeg ønske at vi hadde hatt i Norge. Vi har en sånn Norge er Peer Gynt da, blant nasjonene. Vi satser på freidigheten og flaksen, ikke sant? Så når renner den norske flaksen ut? Det er det jeg lurer på. Men det kan vi ta en annen podcast. Du, det tenkte jeg faktisk på. Det er en bra cliffhanger til, og veldig bra titel på en ny episode. For de som måtte lure på, hva faen, for 1 time og 3 kvarter, det var en veldig kort episode. Du skal videre et møte. I den virkelige verden hvor vi må jobbe for penger så, men det var jævlig hyggelig å se deg igjen Lige så, Wolfgang, alltid ja. Hyggelig hvordan er det på boksefronten trenger du en oppgradering her? Vi har jo comfy balls liggende bak her som vi må nevne alltid ta med en comfy balls jeg skifter bare undertøy når jeg hos deg ja. Så da får du med en liten comfy på under armen her og så, nei, det var veldig jeg har jo sagt veldig lite i dag jeg har bare sittet og lyttet og akkurat som du som hører på som har vært med hele veien her veldig interessant og lærerikt og ikke minst det altså et annet perspektiv og du, dette her er jo tenkt
opp i ditt hode. Og det er det som er sånn, dette er ikke noe du har lastet ned. Som jeg skal ikke lage, utbrodere det så veldig, men det er jo nok av, skal vi si, akademikere, journalister, eksperter, hvor du føler at de har lastet ned meningene sine fra andre steder, og du har hørt det før, og det er veldig lite egne ideer, men her er det, ja, det er tanker nest, begge veier som er veldig interessant. Dette er nest på hytta si i årevis. Ja. Nei, men tusen takk for praten på vegne som alltid har hørt på, så er du som alltid hjertelig velkommen tilbake igjen, og så må folk høre på podcasten din, og følge med når det kommer en ny bok fra deg i 2024, kanskje? Ja, jeg håper det. Ja.